Kom og hør min sang her nå. God, det var halsen da. Ja. Det er sånn at jeg fikk i magen, altså. Nå må du ta det. Nå må du finne av meg, og så har jeg meg ikke. Ja. Ja. Ja, så lett det går, da. Boom. Kjenner du det? Ja,